I PowerPoint versjon 16.09 er det en ny fane på båndene tilgjengelig. Etter opptak. Den inneholder litt funksjonalitet for å kunne sette inn innhold i presentasjonen. Jeg har muligheten for apper og tester. Man da kan sette inn fra Office Store eller direkte tilgang til tillegg man har brukt tidligere. Sett inn skjermbilder fra andre åpne programmer. Kan gjøre starte et skjermopptak herfra. Sett inn video og lyd. Lagre presentasjonen som en fremvisningsfil, så PPSX-filtypen. Og man kan eksportere til video herfra. Opptaksfunksjonen ligger lengst til venstre. Enten da starte en innspilling fra gjeldende lysbilde eller fra begynnelsen. I skjermbildet som kommer opp har vi knappene øverst til venstre for å starte innspillingen. Stoppe. Kan se notatene på lysbildet og mulighet til å øke og redusere skriftstørrelse. Dersom man har gjort opptak av enkeltlysbilder eller hele presentasjoner tidligere, kan man fjerne de herfra. Vi har innstillinger for mikrofon og webkamera. Nederst i skjermbildet er det valg for penn, merkepenn og viskelær. Tilsvarende velge farge for penn. Man kan annotere på lysbildene mens man gjør opptak. Nede til høyre, man skal ta opp lyd og eller video. Og knapper på begge sider for å gå til neste og forrige lysbilde. For å komme tilbake til PowerPoint-vinduet og lukke opptaksdelen. Dersom opptaksfanen ikke vises på toppen, kan den hentes fram ved å høyreklikke på en eksisterende fane. Velge tilpass båndene. Da vil den ligge i listen på høyre side.